alle mine figurer flirer. Jeg får ikke til å lage noen sinte figurer, da får jeg ikke til. Jeg for min del har da drevet med å arbeide med tre, nesten så jeg klarte å holde i en kniv, for å si det sånn. Møbel og sånn, bygningsarbeid og anleggsarbeid. Så en bedrift og så på det meste hadde 16 tilsette for å lage gaveartikler i tre. Dette var en av hans virkelig store suksesser. Stanas rømmepakkeholder. Den har han solgt utrolig mange av. Men nå businessen moderert. Han jobber mest for å hygge seg. Han jo tross alt pensjonist. Det vil si at han tar ikke nødvendigvis alt av oppdrag, men oppdrag han synes morsomme. Jeg kommer forbi her og har veldig lyst til å se hvordan han lager en kjenge. Hun lager på 1700-tallet. Originalen til den kjenner jo her. Formen på den kommer fra Ragdetunet i Odda. Nå starter vi. Kjenja har også tradisjon i Voss, Hardanger og kanskje delvis litt oppi Sogn. Ja. Enten det var noe bryllup eller et gravøl, så hadde de øl heimebruk i den her, og så gikk hun rundt, og hver gjest tok en syk. Ja. Men det å være harding, hva det egentlig? Det ligger noe i ordet da. Du harding, så du harding. Og jeg setter veldig pris på den utsikten. Jeg ser da fjorden, og jeg ser fjellet, Folgefonnet. Andre ser jo liksom hvor skiftende det Av og til det fint, veldig god vær, men så kommer det hvit, fin dyne som ruller frem over fondet. Og så når hun ikke helt ned, men hun forsvinner akkurat i kanten, men hun ligger midt oppe på fondet. Men relivet jo. Når dyna. Og også om morgenen når jeg kommer ned og jobber når det mørkt, og ser på fondet at det kommer en rød stripe, altså akkurat toppen i himmelsynet. Og så neste gang jeg ser opp, så den litt større. Det jo sånn som jeg kanskje setter mer og mer pris på. Så det godt å ha noe å hvile øynene på, selv om jeg sitter og arbeider. Så retter røyen og så se ut hvor fint jeg har det. Sånn da, så det planen å kløyve den bollen sånn. Ja, dele den. Så setter jeg inn et stykke 3,5 centimeter her imellom. Og dermed så, vet du, kjenner jo oval. Og skal være bredere enn hun lang. Så dette da litt juks, for da at det skulle du helst få lage i ett stykke da, og så grave ut dette her. Men hvis jeg kan få til et godt resultat med nyere hjelpemidler, så synes jeg at det ok. Hjulet da oppfunnet for å brukes da, men jeg har terget på meg mye folk med det, det noe greit. Men der har du da hovedformen på den. Nå det håndarbeid i byen. Ja. Hvor mye timer tror du at du legger i en kjenge som den der? Ja, rundt om 30 timer. Det litt... I hvert fall hvis jeg skal karveskur, så vet jeg det i hvert fall i mellom 30 og 40 timer. Det noe av det fineste, beste du har, å ha tid. Og det fæleste jeg hører der når folk sier at de skal slå i hel tid. Det så stygt sagt. Og dumt. Ja.
Så noe sånn voldsomt djup filosofi har jeg ikke, men nytte og nyte den tiden du har, på best måte. Og vet til stades der du er. Jeg begynner nok ikke å drikke øl. Tror ikke du det? Nei, kanskje hvis jeg gifter meg en gang. Ja, og er det hun tåler det? Jeg klarer det. Nei, nå kommer jeg sjelden på fylla. Til stas står jeg helst her på hylla. Sånn vet du det vel med den også. Ja, den blir nok det. Jeg er kjempefornøyd.